sant? Jeg sendte en forespørsel til AstroShop om noen produkter. Og i går så kom det en pakke. Spennende for meg å prøve. Mest spennende at alt som oppgjørende er nær. De er flinke til å sende med gummibjørnene. Snakker vi om astronomifotografering på budsjett. Jeg har på med fotografering innenfor astronomi. Det kan være en virkelig prøvelse for bankkontoen. Normalt så kommer du fort opp i 20.000 for et komplett oppsett med montering, tripod, teleskop, guiding og kamera. Ja, da trenger vi i tillegg noen programmer og en PC. I dag skal jeg vise dere hvordan dere kan gjøre astrofotografering på budsjett, altså rimelig, til ca. en tiendedel av prisen. Sånn bare for at jeg har sagt, så får jeg ikke betalt for det her. Men jeg får låne dette utstyret gratis fra AstroShop for å vise dere. Nå får jeg ikke teste dette ordentlig enda, men jeg får låne det i 4 måneder. Ut oktober, sånn cirka. Så jeg får testa det etter hvert. Det kommer en ordentlig video på hvordan du bruker det. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere i dag. Svinger opp med snader. Dette er da en mekanisk tracking. Den går på tidsur, som trekkes opp litt på samme måten som sånn eggklokke eller kjøkkenklokke, eller hva du sier det på denne gammeltippen. Den bare vrir opp, og så når det har gått en time så ringer jeg. Her forteller jeg hvor du finner bruksanvisningen. Den er på nett. En verktøy. Medfølgende polarsøker. Så er det selve tracking-monteringen i seg selv. Tikker inn her og går. Så ser vi at den skal gå for en time. Maks 2 kilo står det på den. Dette adapter til her på der du har en kvartkom og kvartkom 20, hvor det heter gjengingen til kamera. Det som er på en kamera. Så senkte jeg med litt mer. Jeg spør jo om å få jeg har godt tilbud på den her, sånn at jeg kan kjøpe den og vise til dere hvor denne og bra astrofotografering kan være. Men jeg fikk tilbud om å få låne den. Da tenkte jeg med
stativhode. Ja, det var kjekt. Det er jo samme koblinger som jeg har fra før. Og etter deg, så i stedet for å bruke denne her til å finne Polaris, så sendte jeg med denne her. Nå har jeg bare funnet ut, ja, og sikkert skru opp og få koblet inn på der. For det gjør at jeg da kan bruke denne her. Det er en polarsøker som du normalt bruker til vanlig montering. Sånn som jeg har i observatoriet. Det passer jo ikke der, så da tipper jeg ikke sikkert. Nei, så klart. De har vært såpass at de har laget et kutt. Dette skal vi sikkert ha klart å ødelegge før jeg får det sammen. Enda mer så er det rett. Denne brukes i hvert fall til å justere variabel motstand ettersom hvor tungt utstyr du bruker. Vei kamera og objektivet. Da finner du bruksanvisningen. Hvilke trinn du skal sette den her på. Og så må jeg finne ut hva denne skal brukes til. Det er til å justere. For å skru løs der, tenker jeg. Skal da passe den her i hvert fall. Da vet jeg det. Så det du gjør da, det er jo kalt og greit. Du monterer stativet ditt under den. Så justerer du den etter Polaris. Du finner den. Da har du inni her. Monterer du sånn, søker du opp Polaris, da stiller dere kameraet her. Har dere Polaris der, så vil dere søke på himmelen hvor dere er, og så vil trackingen din her fungere så at den plugger stjernens bane over himmelen i en time. Så det her, det koster sånn anslagsvis 2000 kroner pluss moms. Men da er det så klart inkludert alt det her. Du får selve trackingen i rundt 12-13 kroner pluss moms. Jeg anbefaler virkelig, for du får stilt opp mye mer nøyaktig, selv om du kanskje bruker kort fokallengde, sånn som jeg har et 120 mm objektiv. Du får forholdsvis kort fokallengde, da er det ganske tilgivende hvor nøyaktig du stiller opp. Men jo mer nøyaktig du stiller opp, jo mindre stjernespor får du på bildene dine. Jeg setter virkelig pris på at AstroShop gir meg muligheten til det her. Og vise meg den tilliten. Så jeg gleder meg virkelig til jeg vil begynne å komme i midten av august og begynne å lære meg det her. Så kommer jeg tilbake med en video der jeg viser hvordan det bruker og hvordan det brukes. Og litt mer omfattende hva jeg mener om det der. Jeg har ikke fått betalt for å si det, så jeg kommer til å si akkurat hva jeg mener. Her er det sånn. Det er sirklene der. Det er det du ser gjennom denne. Det er denne stjerna som du skal plassere inne i små sirklene her. Og så skal du plassere Polaris på den gradskiva der. Den ser du inne her, og hvis du bruker en app som heter for, den har jeg vist den før da, PS Align Pro, eller PS Align, så vil du jo se hvor du skal plassere Polaris til gjeldende tidspunkt. Her er det lagt inn med kassepeia og kalsjongene. Men du skal kunne klare å søke opp, det her er da Skywatcher sin Polarsøker. Da skal du kunne søke opp og finne akkurat det som vises inni den. Så at du har det på skjermen. Så det her gleder jeg meg virkelig til å få testet ut. Det her er da det som kalles for astrofotografering på budsjett. Sånn røftlig så er det cirka en tiendedel av det normalt utstyr går for. Datapartner med AstroShop. Det betyr at om dere bruker linkene mine når dere skal kjøpe dere utstyr. Linkene til utstyret som jeg har vist frem i videoen her, det legger i beskrivelsen under. Når dere bruker de linkene, så
for ei prosenter. Nå bruker jeg linken, det står bare Astroshop nedi beskrivelsen. Astroshop, og så noe affiliate-ID, og så Astronomihagen. Så dere bruker den linken til å gå inn på Astroshop. Så hvis dere da handler, så får jeg prosenter. Det koster ikke dere noe ekstra, men dere er med på å gi et lite bidrag til den kanalen her. Det har jeg satt utrolig stor pris på hvis dere har kunnet gjort. Så som sagt så kommer jeg tilbake med en demonstrasjon av selve tracking-systemet. Jeg vil jo vise dere hva som er mulig å oppnå med sånt utstyr. Det er ikke mer hokus pokus med det. Du har kanskje et kamera fra før. Kåles kamera, det er det faktisk likegyldig så lenge at det har manuelle innstillinger, sånn at dere har mulighet til å få det til å ta bilder over lengre tid. Og da får til å styre det manuelt. Så lenge dere får til det, så vet jeg ikke om det er et kompakt kamera, eller om det er et stort speilreflekskamera. Det er klart, det store speilreflekskamera, det kan begynne å nærme seg inn imot vektbegrensningen på den monteringen som er på 2 kilo. Men mine to kamera skal fungere helt utmerket på det der. Så vil jeg vise dere hva dere får til med det. Så da snakkes vi igjen neste gang. Så frem til oss får dere ha en klar himmel. Så snakkes vi. Ha det! I keep dancing with the devil, but it is a lullaby.